Heimelaget med Kleko setter standarden etter bare 2 minutter. Sender av gårde et skår som Espen Jonsen må strekke seg langt etter. Men etter 9 minutter skjer dette. Frode Jonsen går i bakken. Spørsmålet er, skjer det med eller uten Martin Knudsens hjelp? Dommer Jon Skjervold dømmer straffe, og Brattbakk gir gjestene 1-0. Og etter halvspilt første omgang har Rosenborg frispark. Ballnord Frode Jonsen som stuper inn 2-0 til trønderne. Og det skulle bli mer. 28 minutter ut i kampen leker Brattbakk med brannforsvaret, men sender nok en ball i nettet. Og så viser Rosenborg at de har et angrepsspill få norske lag gjør etter de, med fine passninger og gode løp. Fredrik Vinsnes finner til kvart en tidligere brannspiller i feltet. Nydelig nedtak, og Azar Karadas gir bergenserne kalddusj nummer 4. Nedtaket til Karadas er av verdensklasse, og skåringen gikk så. 15 minutter ut i andre omgang er Karadas på farten igjen. Forstår helt alene av sine gamle lagkammerater, og skårer sitt andre og Rosenborgs 5. mål. Total utklassing i Bergen foran 18.600 tilskårere. Her går gjestene opp i 6-0 med Fredrik Vinsnes. Og Brann skulle få det obligatoriske trøstemålet. Alex Valencia her med et velplassert frispark 7 minutter før slutt. Men det er disse spillerne som virkelig har grunn til å juble. Trønderne slår bergenserne hele 6-1 på Brann stadion.